denne gjengen her også, som til stede og får byråda spilleren som Rasen og blomstene må han vel levere tilbake, så får han altså fortsatt sette sitt preg på norsk fotballskole. Så er Glimt passer den da, har du sett, det skal jo nesten ikke gå an, men det noen som skal klare det, så det en av de to den som de over, eller kommer de med på rekker, og så det Solbakken som ikke lykkes hektisk avslutningen. Semi-hjemmelaget kan pynte litt på dette her. Amundsbøl. Og så det lettere kaos. Snart å støle oss. Og Grinheim. Får ikke treff. Og så det litt. Haik inn. Og så tackelsen offside. Han danser lett på tå. Og så blir det I metallet. Fine kombinasjoner av strålene av Elge Sandviko. Men den leker ned til Sandviko. Det ikke så mye folk her, men litt applaus blir det likevel for Kristian Grinne. Gutt ut av en raketta I overtall. Glimt. Junker, skal du sette din treje? Du skal ikke sette din treje, det blir Glimts treje. Din andre. Og bare litt halv her for smart av Solbakken hender den til Saltnes. Ut I bane. Skal han sette? Nei, det blir ikke. Se den da! Den skulle gått inn fra Saltnes. Da kunne han I hvert fall en av sammenlagt. Det kan bli verre, for her kommer de igjen, Solbakken. Junker holder seg på rett sida, får han kontroll. Det gjør han selvfølgelig, og med sitt hat-trick nummer 3 denne her sesongen, så setter han nå inn det historiske. Saltnes, Junker, ballen ligger jo limt til venstrefoten men I kampen mot Odd, men han Ett mål forbi Pellegrino akkurat nå.